tende dans. Nei, noen lykke fanns. Jublet så høyt i vennenes slag, men det var tomt bedrag. Om han som kan oss løse og frelse, han er kilden med levende vann. Jeg kjenner at her er min lengsel. Han er den som all fred og glede gir. Han er den som kan fri fra all trengsel. Han er sannheten, evige liv. Ja, nå og han satte mitt hjerte i brand. Ja, i dag også du har fått høre denne røsten som lokker deg fram. Også du har et valg du må gjøre. Guds blødende lam. Og så vandrer vi veien med Jesus. Han har gitt oss et nytt fedreland. Han åpnet våre øyne så vi har fått se. Og han satte vårt hjerte i brand. Nå ønsker deg, kjære lytter, velkommen til sending nummer 6 i serien Den åndelige verden. Og i denne sendingen så skal vi se litt på gjenkjenning og slektskap i den åndelige verden. Vi skal også se på det som har med den endelige tilstand å gjøre. Og vi skal også prøve å få plass til det som har med dødens tilintetgjørelse. Litt spesielt uttrykk. Men vi ser først på dette som har med gjenkjennelse og slektskap i den åndelige verden. Det som gjør den kommende verden attraktiv for de fleste av oss, er tanken på at vi igjen skal møte dem som sto oss nær. Vi skal møte dem igjen der. Ettersom dette håpet da er allment, så må det ha blitt innpodet i mennesket av Gud. Gud vil aldri ha betalt en så kostbar pris som livet til sin sønn for vår frelse, hvis det ikke også innebar vår salighet i den åndelige verden. Og vår salighet
ville være ufullstendig om vi ikke hadde gjenkjent noen av våre nærmeste. Hvis salmisten kunne si om sin sønn, «Han skal ikke vende tilbake til meg, men jeg skal gå til ham», ja, da må han ha sagt dette fordi han visste at når han skulle gå til han, ville han gjenkjenne ham. Hvilken trøst kunne det ha vært i Kristi ord til den døende ugjerningsmann da han sa, «I dag skal du være med meg i paradis». Vi finner jo det i Lukas 23, 43. Hvis man ikke skulle gjenkjenne hverandre der, hvorfor sa Paulus at han hadde lyst til å fare herfra og være med Kristus? Filippenserbrevet 1:23. Hvis han ikke hadde vært sikker på at han vil kjenne ham igjen, altså at Paulus ville kjenne Kristus igjen. Det var jo nettopp derfor han sier at jeg har lyst til å fare herfra og være med Kristus, for det er så meget, meget bedre. Hvis disiplene gjenkjente Moses og Elias på forklarelsens berg, ville de sikkert også gjenkjenne dem i den neste verden. I fortellingen om den rike mannen og Lazarus gjenkjente den rike mannen både Abraham og Lazarus, som vi har sett når vi har betraktet dette tidligere. Hvis vi ikke har sett våre venner på mange år, og deres personlige utseende kan ha forandret seg, så kan vi i alle fall gjenkjenne dem på deres tale, slik som vi så ofte gjør i dette livet. Ikke sant? Hvis du tar telefonen og det er en som du kjenner som ringer deg, så bør ikke han si hvem han er, men du gjenkjenner han på stemmen, ikke sant? Vel, noen protesterer mot at vi skal gjenkjenne våre nærmeste i himmelen, fordi dersom vi misslykkes i å møte dem, vil frykten for at de har gått fortapt gjøre oss ulykkelige. Men er det sannsynlig at denne bekymringen vil bli mer virkelig og intens der enn den er her? Er det ikke et trist faktum at den fortapte tilstand som våre venner og slektinger befinner seg i nå, ikke bekymre oss så mye i dette livet som det kanskje burde ha gjort. I det minste ikke nok til å gjøre oss ulykkelige. Det er klart at til tider så kjenner vi sorgen og gremmelsen over at de ikke er frelst, og tanken på at de skal måtte gå fortapt kjenner vi en veldig vemod med. Men det er jo slik at vi er vel utrustet slik av Gud, at dette gjør oss ikke ulykkelig konstant. Om vi ikke vil glemme dem og kan savne dem, vil vi bli forsonet med deres fravær og godta det som er deres rettferdige straff for å fornekte frelsens vei. Som støtte for dette har vi utsagnet i Lukas 16:25 om Lazarus, at han ble trøstet. Ja, det vil si, han var ikke ulykkelig eller overdrevet bekymret over denne verdens anliggender, slik den rike mannen var for sine brødre, Lukas 16:27-28. Den rike mannens bekymring for sine brødre var ikke angående deres frelste i første rekke, tror jeg, men det var kanskje frykten for at de ville komme dit han var og bebreide han for deres evige ulykke. En annen innvending mot at vi skal gjenkjenne våre nærmeste i himmelen er den forsmedelige stilling den vil sette dem i, som har vært gift flere ganger. Sadduserne på Jesu tid trodde ikke på noe oppstandelse av de døde, og prøvde å latterliggjøre denne lære ved å spørre Jesus hvem hustru en kvinne ville være etter oppstandelsen, som hadde hatt 7 ekte menn i dette livet. Matteus 22:23-30. Forlegenheten grunnes på den antagelse at kvinnen og alle de 7 ekte mennene kom til det samme stedet i den kommende verden. Hvis derimot kvinnen som kom til ett sted, og mennene til det andre, ville det ikke oppstå noe pinlig situasjon, ikke sant? Men Jesus, han
feier denne saken bort med en eneste setning, når han sier til sadukerne og innvender ved å si, «For i oppstandelsen, sier Jesus, verken tar de til ekte, eller gir de til ekte, men de er som Guds engler i himmelen.» Denne utsangen er ikke noe bevis for mangel på kjønn hos englene. Det sies kun at englene ikke tar til ekte. Og grunnen er klar, for engler dør aldri. Derfor er det ingen grunn for dem til å opprettholde antallet deres ved formering, ettersom de som har del i den første oppstandelse ikke mer kan dø. Lukas 20, 34-36. Vil der ikke være noe grunnlag for fortsettelse av ekteskapsinstitusjonen i himmelen? Selv om vi utvilsomt vil ha samme forhold til hverandre som vi har i jordlivet, som mann og hustru, far og mor, sønn og datter, så vil den kjødelige natur bli oppslukt i den åndelige, og vi vil bli bunden til hverandre med kjærlighet og vennskap. For sjalusi og vonde følelser kan ikke eksistere i den himmelske atmosfære som er ren kjærlighet. Hvis engler og ånder gjenkjenner hverandre i himmelen, som de gjør, da skulle vi også, når vi blir lik engler, kjenne igjen hverandre. Pinen til de fortapte vil bli forsterket når de gjenkjenner de rettferdige i den kommende verden. Der skal være gråt og tenners gnissel når de får se Abraham og Isak og Jakob og alle profetene i Guds rike. Men dere selv kastes utenfor. Lukas 13, 28. Hvis vår himmelske fars hus er et hjem, da vil det ha alle kjennetegn til et hjem, og det inkluderer at vi gjenkjenner familiens medlemmer. For nå ser vi et speil, sier skriften, i en gåte, men da, altså når vi kommer til den himmelske verden, den åndelige verden, da skal vi se åsyn til åsyn. Nå i dette livet så kjenner vi stykkevis, men da i den kommende verden skal jeg kjenne fullt ut, like som jeg også fullt ut er kjent. 1. Korinterbrev, kapittel 13, vers 12. Når jeg her sa litt tidligere at vi skulle bli lik engler, så må jeg bare ta med en liten parentes her som går på mormonernes syn på dette med engler. De har et helt annet syn enn Bibelen. De mener det. Ja, nå må du høre. De mener det at hvis du gifter deg i et mormonsk tempel, et beseglet ekteskap som de kaller det, ja, se da, da blir du en gud i det neste livet, og skal få åndebarn, og du skal da befolke en planet i likhet med denne verden, jorden. Ja, dette lærer de, men så sier de at dersom du ikke gifter deg i et beseglet ekteskap i et mormonsk tempel, vel, se da, blir du en engel i det neste livet. Så engler i deres måte å se det på, det er et menneske som er blitt opphøyet. Men dette er fullstendig ukjent fra Bibelen. Engler, det er selvstendige himmelske vesener som Gud har skapt, og de ble skapt før mennesket ble skapt. Vel, vel, det var bare en liten innskytelse. Kan være du støter på noen mormoner, så vet du det, at deres syn på engler, det er ikke det samme som Bibelen er. Nei, de tror det er opphøyede mennesker som er blitt opphøyet, og som er blitt engler. Vi lytter til en sang, og så skal vi gå videre, og så skal vi se litt på det som har med den endelige tilstanden å gjøre. Men vi lytter først til en sang, og så skal vi se litt på det. Har deg verden tynget ned, kan du ikke finne fred.
Uten Herren du lik det tapte får. Men vår Herre kaller nå, og du frelse kan oppnå. Gjennom blodet har han renset all vår synd. Ja, jeg vet at han en gang skal komme. Han vil hente sin lengtende brud. Er du rede da, min venn? Reisen går til himmelen. Er du rede? Er du rede da, min venn? Av sin store kjærlighet han for oss på korset led. Han var lammet som for verden måtte dø. Han har banet himlens vei, der han led for deg og meg. Gjennom blodet har han renset all vår synd. Ja, jeg vet at han en gang skal komme. Han vil hente sin lengtende brud. Er du rede da, min venn? Reisen går til himmelen. Er du rede? Er du rede da, min venn? Jesus lever, graven brast, liksom klippen han står fast. Søk din tilflukt til vår Herre nå i dag. Legg ditt hjerte framfor ham, vær den store offerlam. Og du skal se at han er frelseren i dag. Ja, jeg vet at han en gang skal komme. Han vil hente sin lengtende brud. Er du rede da, min venn? Reisen går til himmelen. Er du rede? Er du rede da, min venn? Det ligger tilstanden å gjøre. Bibelen taler om to steder, himmelen og helvete, hvor henholdsvis de rettferdige og de ugudelige skal tilbringe evigheten. Det ene stedet forutsetter det andre. Det kan ikke finnes en himmel uten at motstykket helvete finnes også. Dersom det ikke fantes helvete, er det heller ingen himmel. For den samme Bibelen, boken, altså fra Gud, den taler nettopp om begge disse utgangene av menneskets liv. Det sier at veien er trang og porten er smal, og det er få som finner den, veien til liv altså. Og veien er brei, og porten er vid, og mange er det som går på den, altså den veien til fortapelsen. Bibelen taler om disse to utganger av menneskets liv, enten saligheten og himmelen, eller forferdelsens skru i fortapelsen. Det er bedrøvelig å konstatere, men dette, det kan vi ikke underslå. Bibelen taler om begge.
Himlen, det et sted. Det ikke en tilstand, nei, nei. Det, eller heller ikke en forfatning, nei. For eksempel det nye Jerusalem i himlen. Selv om det en by i himlen, så det ikke selve himlen. Apostelen Johannes, han forteller oss at han så den stige ned av himlen fra Gud i åpenbaringen 2, eller åpenbaringen 21:2. Byen, ja, det stedet som Jesu fortalte sine disipler om, at han gikk av sted for å gjøre i stand en stad for dem. Han sier, jeg går bort for å berede dere et sted, Johannes 14:2. Den eksisterte ikke på den tid Jesus var på jorda, men den ble bygget i tiden mellom Jesu himmelfart i år 30 etter Kristus, og da Johannes i år 96 etter Kristus så den i synet stige ned fra himmelen. Om det kan kanskje skytes inn her at den var kanskje mest sannsynligvis heller ikke da ferdig, men det var en visjon, en framtidig visjon, som Johannes fikk se av det som skal skje i framtiden. Men vi kan si det slik at dersom den ennå ikke var ferdig, altså på Johannes sin tid, så vil den bli det før menighetens bortrykkelse. For det nettopp denne staden her som skal bli bruden, altså lammets hustru bolig, åpenbaringen 21:9-10. Og vi leser så fint om Abraham, at han sa, det står om Abraham, at han ventet på den stad som har de faste grunnvoller, som Gud byggmester og skaper til. Kan lese det i Hebreerbrevet 10, eller 11, vers 10. Det nye Jerusalem den staden apostlen sier, for vi har ikke en blivende stad. Altså da snakket han om det daværende Jerusalem, men vi søker den kommende, altså det himmelske Jerusalem. Hebreerbrevet 13, vers 14. Kanskje vi skulle klarlegge og minne hverandre om dette, at skriften taler om tre himler. Vi har jordens himmel. Det står at Gud ga dere regn og fruktbare tider fra himmelen i Apostlenes gjerninger 14:17. Så har vi for det andre stjernehimmelen, det stedet hvor myndigheter og makter, ondskapens ånde her, har sitt tilholdssted ifølge Efeserbrevet 6:12. Det står at vi har ikke kamp imot kjød og imot blod, men mot ondskapens ånde her i himmelrommet. For det tredje, så har vi den himmel hvor Gud bor. Det var til denne tredje himmel at apostelen Paulus ble rykket opp til. Han ble ikke rykket inn i, men opp til. Han så ikke usigelige ting, men han hørte usigelige ord. Og jeg tror dette skjedde da han ble steinet ved Lystra, og hans ånd tilsynelatende forlot hans legeme. De trodde han var død der. De hadde tatt han ut forbi byen, vet du, og så hadde de steinet han, og lot han bli liggende igjen, og tenkte nå var han død. Og det var kanskje da han hadde denne opplevelsen som som vi leser i, det i 2. Korinterbrev, kapittel 12, tror jeg, eller første, det er kanskje 2. Korinterbrev, jeg har ikke det foran meg her nå, men det står der at han sier, jeg kjenner et menneske i Kristus. Om han var i legeme eller utenfor legeme, vet jeg ikke. En som for 14 år siden ble rykket opp til den tredje himmel, til paradiset. I den beretningen der i 2. Korinterbrev kapittel 12, vers 1-4, så kaller Paulus den både den tredje himmel og paradis. Så de to må være identisk. Eller paradis kan også være en del av den tredje himmel. Det til denne paradisdelen i himmelen at sjelen og ånden til de rettferdige går etter Kristi oppstandelse. Ordet paradis, det betyr en hage eller et inngjæret sted. Det derfor et svært vakkert sted, med trær kan man tenke seg, blomster og frukt. De rettferdiges ånder og deres sjelelige legemer bevisst og salig, og de i fellesskap med sine nærmeste og de hellige fra alle tider.
Og disse, de der og venter på den første oppstandelsen. Altså de som dør nå, går dit og da ulegemlig og venter på den første oppstandelsen. Og så etter å ha mottatt sine herliggjorte legemer og har blitt dømt ved Kristi domstol og viet til lammet, altså Kristus, så går de hen for å bo i det nye Jerusalem som brudens hjem. Av dette så ser vi at vi må skjelne mellom selve himmelen, dess forstand paradis og det nye Jerusalem. Men vi må ikke glemme at selv om paradis stedet hvor Guds hellige nå har tilhold er et vidunderlig sted, og de hellige som der deltar i de himmelske aktiviteter, har de visse begrensninger. De har ennå ikke mottatt sitt gjenoppståtte legeme med alle sine herlige krefter. Heller ikke har de blitt bedømt slik at de kan motta sin belønning, krans eller krone, dersom de har rett til noen. Det jo den tragiske siden å konstatere. Det står at man kan bli gjort til skamme ved Kristi domstol. Det står at man kan miste lønnen, men selv bli frelst som gjennom ild. Måtte ikke det vederfares noen av oss, måtte vi leve i lyset med våre liv, slik at vi kan være brukbare redskaper for Herren, slik at han kan virke gjennom oss ved sin ånd, slik at vi kan være med og vinne mennesket for himmelen. Må det lykkes. Beskrivelsen av himmelen og det nye Jerusalem som gitt i åpenbaringsboken fra 3. kapittel, så må vi huske at det fremdeles fremtidig, og hendelsen som beskrevet i denne boka, altså i åpenbaringen, ikke vil skje før etter menighetens opprykkelse, slik at det som sies om det nye Jerusalem og dess innbyggere ikke kan anvendes før etter de troendes bedømmelse ved Kristi domstol. Mens de hellige blir flyttet fra Abrahams skjød paradisdelen i underverden, altså da Jesus stod opp, og at de ble flyttet til paradiset i den tredje himmel for å være nær Kristus, det nå meget bedre å bryte opp og bli hos Kristus der. Filippenserbrevet 1:23. Så det som vi opplever nå i forhold til det som de opplevde før korset og før Kristi oppstandelse, så knytter Paulus til at det som vi opplever nå kommer til den tredje himmel, til paradiset, det så meget, meget bedre. Det meget bedre enn å være her til denne verden, men det også meget bedre enn det det var for de som levde i den gamle pakt. Og jeg tror også dette viser oss at deres tilstand her i den tredje himmel i paradiset har samme velsignelse som den som de hadde der i Abrahams sjø, der hvor Lazarus ble trøstet, vet vi. Det meget viktig, tror jeg, at vi tilegner oss en riktig bibelsk forståelse og et bibelsk syn av stedet og tilstanden til de hellige mellom døden og oppstandelsen av legeme. For det finnes mye ubibelsk lære om denne tilstanden mellom døden og oppstandelsen, det vi kaller for mellomtilstanden. Vi har jo de vi kanskje kjenner til, både adventistene og også Jehovas vitner. De lærer at mennesket når det dør, så går det inn i en dvale, i en søvn, de sover, inn til oppstandelsen. Men Bibelen lærer at nei, vi bevisst i mellomtilstanden, og det tror jeg vi må understreke. Og selv om de rettferdiges tilstand ufullstendig, den velsignet og salig, og mer en tilstand av hvile og venting enn en tilstand med aktiviteter og tjenester. Ja, du kan notere deg åpenbaringen 14:13 og åpenbaringen 6:9-11. De hellige i paradis vil være fri for synd og fristelse, fra sorg og sykdom og død. Deres omgivelser
vil bidra til et hellig liv, og stedets atmosfære vil være i kjærlighet. De vil ha slektskap med de hellige fra alle tider, såsom Abraham og Josef og Moses og Josva, ja, David og Jesajas, Daniel og Peter, ja, la oss ta med Johannes og Paulus og mange, mange flere. De skal møte og kjenne igjen sine slektninger og sine venner, og dette livets mysterier vil alle bli løst der. De vil få en ny sang og en ny glede i å tilskrive sin frelse til lammet, altså til Kristus. Så etter å ha fått sine oppstandelseslegeme og er blitt belønnet for sine gjerninger og sine aktiviteter, vil de bli tildelt i oppgaver som de er bestemt kvalifisert til gjennom den utrustning som de har tilegnet seg i dette jordlivet, og som det jordiske livet kledde dem med. For eksempel vil David bli en konge eller en prins, og Daniel han vil bli en statsmann, og Moses kanskje en hyrde, og Paulus vil sannsynligvis bli en veileder. For gjennom Kristi herredømme i tusenårsriket så vil de hellige være medarbeidere sammen med ham. Moses og Elias kommer tilbake til jorden som Guds vitner, så hvorfor skal ikke vi? Englene har oppgaver, og de forløste skal ha oppgaver, men til tross for all vår tjeneste skal vi aldri bli gammel, trett eller lei av oppgavene, og vi skal tilbringe hele evigheten, tenk det, sammen med vår Herre, en medarving til en uforgjengelig og hellig arv, som aldri skal svinne hen, og alt dette, det er satt av i himmelen for oss nå. Det venter på oss. I 1. Peters brev, kapittel 1, 3-5, så leser vi om denne uforgjengelige arven som vi har. Himmelen er dermed vår Faders hus. Det er hjemmet og stedet med mange rom. Johannes 14, 2. Det vil bli frydefullt å komme dit. Noen mennesker lever i frykt for døden, Hebreerbrevet 2,15, og kan ikke klare å tenke på den, altså på døden. Men de av oss som vet at himmelen skal bli vår evig bolig, vi trenger ikke å frykte for død. For det er døden som åpner døren for vår utgang fra jordlivet til herligheten. Og for oss som er gjenfødt og som kjenner Jesus Kristus, så behøver vi ikke frykte for døden, for Jesus han har seiret over også døden. Skulle du lytte til dette og ikke være en kristen, så skal du vite det at du kan også få del i dette velsignede håpet, dette levende håpet, at du skal få lov å se dine nærmeste som du vet er en kristne som har dødd og gått foran, og du skal også få ha dette veldige løftet, at du skal se Jesus som han er og bli ham lik. Og vit det at det som skiller deg fra å kunne oppleve det, det er et ja til Jesus. Du skal vite det at når Jesus døde, så døde han til fastsatt tid for ugudelige, for syndere, for fiender, for de som var langt borte. Og der var du, kjære ufrelste venn, som måtte kanskje lytte til dette, der var du iberegnet. Jesus døde for deg, så ved at du påkaller han til frelse og Herre i ditt liv, så kan du få lov å oppleve å bli født ovenfra, født på ny, og du går over fra Satans makt og til Gud, og du er gjenfødt til et levende håp at du skal få lov å komme til dette vidunderlige stedet som kalles himmelen. Når det gjelder dette med at Jesus skal komme tilbake, så vil det være i to stadier. Først vil han stige ned til vår jords atmosfære og ta med seg sjelene til de rettferdige døde som nå er i paradis. 1. Tessalonikerbrev 3:13 og 4:14. Mens Jesus venter i det øvre luftrom, så vil sjelene til de rettferdige døde fortsette ned til jorden for å få tilbake sine legemer. For de døde i Kristus skal først oppstå, står det i 1. Tessalonikerbrev kapittel 4, vers 13-17. Og dette er den første oppstandelse. Da skal vi, altså de hellige som er levende, og er igjen når Kristus kommer tilbake.
tror jo det at vi som lytter til dette kan ha dette klart for oss, at bortrykkelsen av den kristne menighet, det vil skje kanskje i vår levetid. Men hvis ikke, så vet vi det at vi skal ikke, de som da lever når dette skjer, skal ikke komme i forveien for de som har dødd i troen på Jesus, men sammen så skal vi rykkes opp. Vel, de som lever når dette skjer, de skal bli rykket opp uten å dø. Ja, vi har et fint bilde da på dette, både med Enoch og Elias. Vel, sammen med de oppstandende hellige, så skal altså de som lever når dette skjer, rykkes opp for å møte Herren i luften. Fra dette møtestedet så skal vi gå til Kristi domstol. 2. Korinterbrev kapittel 5-10 sier at vi skal alle åpenbares for Kristi domstol, hvor vi blir dømt, eller er bedre kanskje å si bedømt, for det er ikke noe fordømmelse der, det er en belønning for hva Gud har fått virket i oss og gjennom oss. Ikke for å finne ut om vi vil bli frelst, nei, eller om vi skal gå fortapt, nei, de som kommer dit, det er de frelste. For dette ble fastslått på korset da Jesus døde for oss, så tok han dommen på seg. Dommeren selv for dets fangene døde, vi er forlikte, og leve nu for. Nei, når vi kommer til Kristi domstol, så er det at vi skal få motta belønningen for vår jordiske tjeneste for vår Herre. Derfra skal vi gå til himmelens bryllupshall, der hvor vi i nærhet av brudgommens venner, altså det gamle testamentets hellige, og himmelens engler, vi skal forenes som menigheten, Kristi brud, til vårt himmelske brudgom, og seremonien gjennomføres av Faderen. Etter bryllupet så skal bruden, altså menigheten, ta bolig i det nye Jerusalem, og alt det som er beskrivende på innbyggerne av den hellige stad, som gjengitt i kapittel 21 og 22 i Åpenbaringsboken, viser til de hellige etter de har fått sine oppstandelseslegemer og er blitt dømt, og ikke deres tilstand mellom døden og oppstandelsen. Når Kristus kommer tilbake til jorda i sin andre fase av sin andre komme, for å regjere og herske på jorden i 1000 år som konge, vil han ha med seg sin brud, menigheten, og vi skal regjere sammen med Kristus fra det himmelske i 1000 år. Dette kunne vi ikke gjøre dersom vi ikke hadde fått vårt oppstandelseslegeme. Etter Kristi 1000-årige herredømme vil vi gå tilbake sammen med ham til det nye Jerusalem, som da vil stige ned av himmelen og oppta sin plass på den nye jord, og vi skal tilbringe evigheten der sammen med Kristus. Ja, du leser noe om dette i Åpenbaringa 21:1-2. For at dette skal bli helt fullstendig, så må vi ta med den triste siden, dette som har med de ugudeliges endelige tilstand. Mens de rettferdige døde vil oppstå ved Kristi andre komme, skal de ugudelige døde ikke oppstå før 1000 år senere, det vil si ikke før slutten av 1000-årsriket. Oppstandelsen av de rettferdige kalles for livets oppstandelse, og de ugudeliges oppstandelse kalles dommens oppstandelse. Johannes evangelium, kapittel 5, vers 28-29. Like som de rettferdige, så snart de er oppstanden, blir de kalt inn til dommen, men ikke til den samme domstol. De ugudelige skal dømmes ved den store hvite trone. Dommeren er den samme, men retten er forskjellig. De vil ikke bli dømt, altså de ugudelige, for å se om de har rett til evig liv, for deres skjebne ble fastsatt ved døden. Etter døden så er det ingen frelse, men for å fastslå graden av deres straff. Dette er fastsatt, kan vi se, ved at de skal dømmes til ildsjøen, som er den annen død. Åpenbaringen 20:11-15. Like sikkert som det blir grader av herlighet for de rettferdige, så blir det også grader av forferdelighet for de ugudelige.
ifølge det lys, tror jeg, vi kan si, de har hatt, og de muligheter de har forkastet, så vil dommen svare til det. Ja, før vi skal lytte til en sang, så skal vi si litt grann om det som har med den annen død å gjøre. La meg nå ta med en tanke her som jeg ikke har tenkt så veldig helt igjennom, men la oss ta den med som et lite motstykke til det som jeg kanskje har tenkt litt mer over da. Når vi betraktet dette med den annen død, så sies det om de rettferdige døde at etter deres oppstandelse så skal de ikke mer dø, Lukas 20, 36. Men det blir sagt om de ugudelige døde etter deres oppstandelse og dom at de skal dø igjen, Åpenbaringen 20, vers 12-15. Hva er denne annen død? Hva var den første død? Det var adskillelse av sjel og ånd fra deres legemer. Vi ser at deres sjel og ånd kan eksistere i pinens sted, i flammer, i underverden, slik som den rike mann sjel og ånd, slik vi leser det i Lukas 16, 24. Men da de ugudelige etter dommen blir overgitt til ildsjøen, der hans legeme vil bli brent opp, er det nødvendig at de dør igjen, det vil si mister sitt oppstandelseslegeme. Og bare som sjel og ånd går de videre da til ildsjøen, for sjelen og ånden kan eksistere i ild. Denne forklaringen tillater ildsjøen å være en sjø med bokstavlig ild, og er i samsvar med Kristi lære angående dette. Av dette ser vi at de ugudelige ikke skal tilintetgjøres eller gjenopprettes, men skal leve i all evighet i en ulegemlig skikkelse i ildsjøen. Ja, dette er en måte å se dette på, som jeg kanskje stiller et lite spørsmålstegn ved. Jeg tror det er som følgende, at når de ugudelige sies at de skal oppleve den annen død, så tror jeg bare det er, ligger i det at de blir skilt for alltid ifra Gud, uten noen sjans til å bli frelst. Så den annen død er den evige adskillelse fra Gud. Så detaljene i det, hvordan det går, og om ildsjøen er bokstavlig, så vet vi i alle fall at åpenbaringsboken står det at den er skrevet i tegn. Jeg tror kanskje ordet og benevnelsen ildsjøen er et tegn, en beskrivelse på en tilstand for de fortapte, bare for å illustrere grusomheten av den. Ja, jeg tror at når du leser om at de skal kastes i ildsjøen, så tror jeg det ildsjøen altså er en benevnelse på hvor grusomt fortapelsen er. Det kan godt være at det er et fysisk forståelse, en ildsjø, men vi må huske det at når mennesket får sitt oppstandelseslegeme, tror jeg både de ugudelige og også de rettferdige, så er det et legeme som er tilpasset den åndelige verden. Og dermed så tror jeg også at de som da går fortapt, vil ha sitt legeme fortsatt i all evighet. For de vil ikke være helt komplett dersom legeme igjen døde, og de var bare ånd og sjel. Vel, detaljene rundt dette kan sikkert vært mer å legge til, men jeg tror at selve tyngdepunktet i dette, at et menneske går fortapt, er at det er borte fra Guds åsyn, og at det lider en evig straff. La meg ta med et skriftsted ifra 2. Tessalonikerbrev, 1. kapittel, vers 9, som skal runde av dette før vi skal lytte til en sang, og så skal vi etterpå gå og så se på dette som har med dødens tilintetgjørelse. I det verset der, vers 9 i kapittel 1 i 2. Tessalonikerbrev, så står det: «De som skal lide straff, en evig fortapelse, borte fra Herrens åsyn og fra hans makts herlighet.» Så dette sier klart ifra hva og hvor grufullt fortapelsen er. Det er altså en adskillelse ifra
Gud for all evig. Vi lytter til en sang før vi ser på dette som har med dødens tilintetgjørelse. Jesus, du som blodet har gjutit, tenk på meg og se til min nød. Få meg i den renande floden, ty min synd, min skuld er så rød. Lenge har jeg gått vill ut i öknen. Stora Herre, låt mig ej dö. Två mig i det dyrbara blodet, att vitare jag bliver än snö. Vitare snö, vitare än snö. Två mig i det dyrbara blodet, att vitare jag bliver än snö. Herre, se jag längtar att bliva för vår tid och evighet din. Lös du mig från allt som vill binda, kom du själv mitt hjärta tag in. Se jag sjunker ned i vid korset, leva vill jag där eller dö. Två mig i det dyrbara blodet, att vitare jag bliver än snö. Vitare än snö, vitare än snö. Två mig i det dyrbara blodet, att vitare jag bliver än snö. På et uttrykk, dødens tilintetgjørelse. Helt fra den tida da Adam og Eva bøyde seg over sin ihjelslåtte sønn Abels kropp, og frem til i dag har døden hatt herredømme over menneskeheten. Ingen bortsett fra Enoch i den tid før vannflommen og Elias i den jødiske tidsalder har unngått dødens makt. Det hadde ingenting å si om det var kongen på sin trone eller en av samfunnets tapere på søppelfyllinga, bare for å bruke disse to ytterkantene. Men Bibelen forteller oss at Jesus Kristus, han tilintet gjorde døden og førte liv og uforgjengelighet frem for lyset ved evangeliet. 2. Timoteus, kapittel 1, vers 10. Hva er døden? Jo, døden er skilsmisse. Det er at sjelen og ånden forlater legeme og overlater det til forgjengelighet og oppløsning. Hva betyr ordet tilintetgjøre? I et leksikon så finner vi definisjonen: avskaffe,
gjøre ende på, oppheve, annullere, ødelegge. Naturligvis så spør du da, hvis Jesus Kristus har tilintet gjort døden, hvorfor dør mennesket fremdeles? Svaret er, døden er blitt tilintet gjort ved forkynnelsen. Da Gud plantet hagen i Eden, og satte mennesket i den, kunngjorde han en lov som forbød å spise av treet med kunnskap om godt og ondt. Straffen for å bryte loven var døden. Døden var tosidig, er det vi til vanlig får hørt. Jeg er ikke helt sikker på akkurat denne benevnelsen, hvis du følger den helt ut. Først var det en åndelig død. Det er den jeg setter et lite spørsmålstegn med, for jeg forstår hva som blir lagt i det, men jeg ser også hva vranglærere får ut av det. Derfor så har jeg en liten betenkelighet med å bruke akkurat ordet åndelig død. Men det vi legger i det er jo sant, at mennesket ved syndefallet ble skilt ifra Gud, og på den måten mistet samfunnet med Gud. Så skulle vi bruke denne benevnelsen tosidig, så vil det første være at døden, den gjelder det fysiske legemet, men synden ved at de spiste av kunnskapens tre, førte til en skilsmisse på et åndelig plan, hvor de mistet samfunnet med Gud. Men vi vet jo at senere så gjorde Gud kjortler av skinn og kledde Adam og hans hustru med, så det ser ut som at de igjen ble forenet med Gud. Vel, det som er helt klart når det gjelder døden, det ser vi når Adam døde, så står det at han var 930 år etter at han hadde falt, så døde han, altså levde han, altså i 930 år så døde han. Døden ble således innført i verden ved Adams synd. Derfor, liksom synden kom inn i verden ved ett menneske, altså Adam, og døden ved synden, og døden således trengte igjennom til alle mennesker, fordi de syndet alle. Romerbrev 5:12. Denne dødens lov er fremdeles virksom, fordi den aldri er blitt opphevet eller tilbakekalt. En lov kan, som vi har sett tidligere, likevel bli annullert eller satt ut av kraft ved opprettelsen av en annen lov, og da den trer i kraft vil den motvirke den første loven, så dødens lov, selv om den ikke er blitt opphevet eller tilbakekalt, har blitt tilintetgjort ved oppstandelsens lov. Jesus Kristus tilintetgjorde døden da han oppsto fra de døde, og døden ville bli tilintetgjort for alle som er i Kristus når de opplever bortrykkelsen. Og ved den tiden da skal disse som er døde i Kristus oppstå fra sine graver, og alle de levende i Kristus blir rykket opp sammen med dem uten å dø, for å møte ham i luften, altså møte Jesus, han som tilintet gjorde døden. De som bortrykkes ville da kunne si, hør dette, død, hvor er din brodd? Død, hvor er din seier? Vi har jo dette i 1. Korinterbrev kapittel 15, vers 55. Ved å drepe Kristus muliggjorde døden sin egen endelikt, for den åpnet døren for Kristus, så han kunne tre inn i dens rike, graven og underverden. Ikke sant? Jesu legeme ble jo lagt i graven, og hans ånd gikk ned til underverden. Vi kan forestille oss døden si til graven, hold fast på den mannen i Josefs grav inn til legemes forgjengelighet, forrottnelse, har grepet ham. For hvis han kommer løs, vil han lage en åpning i veggen til underverdenen, der alle våre fanger vil komme igjennom. Men det var ikke døden som hadde tatt Kristus til fange. Nei, Kristus forfulgte døden inn i dens eget rike,
og ved å beseire den kom han ut og førte med seg de som var tatt til fange til den himmelske paradiset og kunne si, «Jeg er oppstandelsen og livet». Og når Jesus viste seg for Johannes på øen Patmos, så sa han, «Frykt ikke, jeg er den første og den siste, og den levende, og jeg var død, og se, jeg er levende i all evighet, og jeg har nøklene til døden, graven, ikke sant, og til dødsriket, altså Hades, der hvor de dødes ånd gikk. Vi finner dette omtalt i Åpenbaringen 1, vers 17-18. I denne erklæringen ser vi at Kristus har tilintetgjort døden, at han har nøklene til underverden og til graven, og før eller senere så vil han åpne dens porter og befri alle deres fanger, og døden, den siste fiende, skal bli tilintetgjort. 1. Korinterbrev 15:26. Og døden skal ikke være mer. Åpenbaringen 21:4. Ja, tida går, og vi får runde av, men jeg vil nevne ganske kort litt om legemets udødelighet. Men Jesus, han tilintetgjorde ikke bare døden, men han brakte også liv og udødelighet fram for lyset ved evangeliet. Det var legemets udødelighet, ikke sjelens udødelighet som Jesus brakte fram for lyset. Sjelens udødelighet dras ikke i tvil i Det gamle testamentet, men det var legemets udødelighet man var uenig i. Jesus åpenbarte imidlertid dette, og ikke bare det, men han beviste det også ved sin egen oppstandelse fra de døde. Først etter de rettferdiges legemer er oppstått, kan de aldri dø igjen, for de er englene like, de dør aldri, og er Guds barn i det de er de første oppstandelsens barn. Lukas 20:36. Men dette er ikke tilfelle for den ugudelige. De ugudeliges legemer skal også oppreises legemlig, men det er en annen oppstandelse som er 1000 år senere. Og etter dommen ved den store hvite tronen vil de bli dømt til den annen død, altså en evig adskillelse fra Gud. Det er den annen død. Den første døden var adskillelse fra sjelen og ånden fra legeme, og slik vil også den annen død bli. Det vil si, de ugudelige skal alltid for all evighet være skilt ifra Gud. Det er jo det som er den evige fortapelse, at de skal være borte fra Herrens åsyn. Og som vi sa litt her tidligere før sangen, så siterte jeg fra, jeg sa vel kanskje ikke hvor det sto, men jeg tar med på slutten her, Matteus 10:28. Frykt ikke for dem som slår legeme ihjel, men ikke kan slå sjelen ihjel. Men frykt heller for ham som kan ødelegge. Legg merke til, det står ikke tilintetgjøre. For tilintetgjørelsen tales ikke om når det gjelder menneskets liv. Det er evig, enten i fortapelsen eller i himmelen. Det er bare de to utgangene, og hvis det ene betydde at det kunne bli tilintetgjort, da kunne ikke samme ordet brukes om begge steder. For han som kan ødelegge både sjel og legeme i helvete. Ordet som her oversettes med helvete er det greske ordet gehenna, som betyr ildsjøen. Vi må skille mellom ordet slå ihjel og ordet ødelegge. Å slå ihjel er å ta liv. Å ødelegge i bibelsk forstand er ikke å ta liv, men å forandre livets eller tilværelsens tilstand. Vi ser at mens mennesket kan slå ihjel legeme, kan Gud ødelegge både sjel og legeme i ildsjøen. Så konklusjonen blir da at legeme, som både de frelste og de ufrelste får, er et legeme som er tilpasset den åndelige verden. Like sikkert, tror jeg, som at et menneske får et legeme som er tilpasset himmelen,
et herliggjort legeme som gjort likt med Jesu legeme, og som tilpasset himmelen, og som gjør at mennesket først komplett når de har fått sitt legeme, som både ånd og sjel forenet i legeme, da de komplett. Slik og med de fortapte, de ugudelige. Deres endelik blir, de får et legeme som tilpasset for ildsjøen, for den annen død, for fortapelsen, altså en evig adskillelse borte fra Guds åsyn. Og måtte ingen av de som hører på disse mine ord, være blant de som uforstandige og går fortapt, men være blant de forstandige som går livets vei oppover. Påkall den Herre Jesus Kristus, han døde for deg, du blir frelst ved troen på hans navn, du eier det evige livet her og nå, og du trygg, du skal ikke fortapes, men ha evig liv. Da tenker jeg at den neste sendingen, dersom Herren drøyer og vi får lov å ha helse og leve, så tror jeg vi kanskje kommer til å runde av denne betraktningen om den åndelige verden, med å se på dette som har med åndelig forvandling, oppstandelsen, oppstandelseslegemet og dommen. Får se om vi får plass til det på neste sending, og inntil da så sier jeg, Ivar Helmersen, takk for meg, og måtte Gud velsigne den enkelte som har fulgt med. I Jesu navn. Amen. Vi kan prata med varann om många saker. Vi pratar ofta vind och väder och hur vi mår. Livet har så många stora frågor, och en av dem vill jag ställa om jag får. Om imorgon var en dag då Jesus skulle komma tillbaka, skulle du då vilja leva imorgon som du lever idag? Så skulle du inte redan idag hans frälsning bejaka? Om imorgon var en dag då Jesus skulle komma tillbaka. Ja, Bibeln säger klart att Jesus snart ska komma. Nu har Israel fått sitt land som Gud har sagt. Snart har alla folk och länder hört om Jesus. Då ska han komma i sin härlighet och makt. Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka, skulle du då vilja leva imorgon som du lever idag? Säg, skulle du inte redan idag hans frälsning bejaka? Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka. Du som redan tror att Jesus är Guds son, och du förstår det var för dig han gav sitt liv. Varför inte redan nu hans namn bekänna? Då blir du frälst och räddat medan det finns tid. Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka.
min kropp og sjel og ande, og Jesus helt tag in. Alt som et helgad offer, ja, evig må bli din. Jag ligger på ditt alter, jag väntar ditt behag. Väntar, väntar, på elden väntar jag. Låt nu den helga elden i hjärtat brinna klar. Ta mot mitt ringa offer och håll det evigt kvar. Jag ligger på ditt alter, väntar ditt behag. Väntar, väntar, på elden väntar jag. Du som min synd förled mig, du till din varme tog. Du är mitt allt jag äger, i dig för evig nog. Jag ligger på ditt altar, väntar ditt behag. Väntar, väntar, på elden väntar jag. Efter frihet där du går. Du tror att tiden läger alla sår. Men jag vet den som ger dig ro, den som du kan lita på. Allting kan förändras när du ber. Kan förändras när du ber. En vän som heter
vill ta hand om allt som tynger. Han dog för dig, han älskar dig, och därför kan han hjälpa dig. Han har förändrat hela mig, därför sjunger jag till dig. Allting kan förändras när du ber.